Hei og velkommen i en ny video. I dag så blir det en slags vlogg hvor jeg tar dere med fra Paris til Oslo. Jeg er heldig nok til å kunne kalle to forskjellige steder hjem, Frankrike og Norge. Derfor drar jeg alltid hjemmefra, men jeg drar også hjem samtidig. Det er en deilig følelse som jeg er så takknemlig for å kjenne til. Dagen da jeg filmet så hadde jeg vært i Frankrike i noen uker, og akkurat den dagen så hadde jeg vært i Paris i et par dager hos søstra mi. Så det jeg tenkte å gjøre er å forklare dere det jeg gjør mens jeg gjør det, for at dere skal kunne lære vokabular og samtidig se hva jeg snakker om. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Når jeg reiser og må stå opp tidlig, så pleier jeg ikke å spise frokost, fordi jeg er rett og slett ikke sulten. Jeg liker også å sove litt ekstra, selvfølgelig. Og i tillegg så synes jeg det er greit å ha noe å gjøre når jeg venter på flyplassen. Så da kan jeg kjøpe frokost og sette meg ned på en kafé på flyplassen. Jeg synes det er deilig. Denne morgenen pussa jeg tennene først, og så tok jeg på meg klær. Jeg hadde lagt frem klærne jeg ville bruke dagen før for at det skulle gå fortere og bli klar. Jeg tok på meg sokker, buksa og genser. Denne genseren fikk jeg faktisk av pappa. Det pleide å være hans, men han liker den ikke lenger, så jeg fikk ta den med meg til Norge. Så rullet jeg opp rullegardinene og tok 2 minutter til å se ut. Jeg elsker å våkne når det fortsatt er mørkt. Jeg synes det er beroligende. Jeg er en av de som elsker natten og mørket, og det er egentlig ganske bra at jeg gjør det, fordi det er ganske mørkt om vinteren i Trondheim, der hvor jeg bor nå, i forhold til det jeg var vant til i Frankrike. Jeg husker at når jeg sa til folk at jeg skulle flytte til Norge, så spurte de fleste hvorfor. De var sånn, jeg skjønner ikke, det er så kaldt der, det er mørkt hele tiden. De skjønte ikke. Og det som er litt morsomt er at siden jeg flyttet til Trondheim, så har egentlig vinter blitt min favorittårstid. Og så pakket jeg ferdig. Alt var nesten klart, men jeg måtte fortsatt pakke toalettmappa mi og sånt. Jeg bretta til skjorta jeg sov i og lukket kofferten. Det var litt vanskelig, fordi jeg hadde litt for mange ting, men sånn er det alltid. Jeg prøver å ikke ta med meg for mye når jeg kommer tilbake til Frankrike for å kunne kjøpe ting når jeg er der, og så ha plass til å ta dem med meg hjem igjen til Trondheim. Så kofferten er alltid full på vei tilbake. Så tok jeg på meg et par sko som jeg fikk til jul. Jeg elsker dem, men det tar litt lengre tid enn vanlig å knytte skolissene. Og så dro jeg. Søstra mi dro samtidig som meg, og hun hjalp meg å bære kofferten min, fordi den var litt tung. Jeg kjøpte mange bøker som veide mye. Jeg tok T-bane, linje 6, og gikk av på stoppet som heter Strasbourg-Saint-Denis. Så tok jeg linje 4, og så tok jeg RER-en. Så jeg tror ikke det finnes i Norge, og RER er på en måte et slags tog, men det er også en slags T-bane. Så det er en blanding av et tog og en T-bane. Og man må kjøpe spesielle billetter for å ta RER, og man må beholde billetten helt til man har kommet seg ut av stasjonen. Fordi man trenger en gyldig billett for å komme seg ut også. Så behold billetten din hvis du tar RER-en i Paris. Og jeg satt der på RER-en i ca. 40 minutter. Da jeg ankom flyplassen så fant jeg flyet mitt på skjermen. Og jeg gikk til gaten. Det var veldig langt å gå fordi Charles de Gaulle flyplassen er veldig stor. Da jeg kom meg til gaten så kjøpte jeg mat. Det er en av de tingene som jeg foretrekker når jeg reiser. Jeg tenker ofte at jeg burde prøve å lage meg en matpakke som jeg kan ta med meg for å slippe å betale så mye. Fordi alt koster så mye på en flyplass. Men jeg har egentlig aldri gjort det. Og jeg tror ikke at jeg virkelig har lyst til å bli bedre på det heller. Jeg synes det er litt spennende å se frem til å komme frem til flyplassen for å kjøpe mat. Og så gikk jeg ombord på flyet. Det var mange familier, og jeg tipper at de dro hjem til Norge etter å ha tilbrakt jula i Frankrike.
fly turen fra Paris til Oslo tar cirka 2,5 timer. Det jeg elsker med å sitte på flyet er at man ikke er noe sted. Man er bare i lufta. I tillegg så får man se sola, uavhengig av været nede på bakken. For over skyene så finnes det ikke noe dårlig vær. Oslo, Oslo, du er liten til å være så stor. Oslo. Når man kommer fra utlandet til Norge, så har man tilgang til det som heter tax-free område. I Norge så er blant annet alkohol, tobakk og godteri veldig dyrt, fordi staten har innført høye skatter og avgifter på varene som kan være skadelige for helsen. Men her på flyplassen så får man kjøpe ting billigere, fordi man slipper å betale skatt og avgifter. Det er mange som kjøper mye alkohol, sigaretter og godteri, fordi det er der man får det billigst i Norge. Så hentet jeg bagasjen min. Kofferten min var en av de første, og jeg visste at den skulle være det, fordi jeg så at de lastet den sist på flyet før vi dro. Og så tok jeg bussen til Oslo. Jeg elsker å ta bussen. Jeg elsker egentlig å reise generelt. Jeg vet at det er mange som skulle ønske at det var mulig å kunne dra steder uten å måtte bruke så mye tid i transport. Men jeg synes ikke det hadde vært noe gøy. Jeg elsker å være på toget, på flyet, på bussen. Det er litt som å være fri. Man trenger ikke å gjøre noe annet enn å bare sitte her og vente. Og jeg synes det er veldig avslappende, egentlig. Jeg pleier heller ikke å være mye på mobilen når jeg reiser, fordi jeg liker å kjenne på at tiden går, og tenke på ting som jeg kanskje ikke har så mye tid til å tenke på til vanlig, og se på folk, og prøve å forestille meg hvem de er, hvor de kommer fra, og ja, nei, jeg synes det er bare gøy. Og så kom jeg til Oslo. Der var det ordentlig vinter, det var masse snø, og det var veldig rolig. Folk drev på med å måke snøen fra dørene sine, fordi det hadde snødd veldig mye kvelden før. Det var også mange barn som antagelig hadde blitt hentet i barnehagen, og som satt på sleder, ikke vogner, for det er nesten umulig å trille barnevogner når det er så mye snø. Jeg var så glad for å ha hatt en så fin juleferie, og for å endelig være tilbake. Aller deiligste stedet på jord.